Sara Mjelde. Mats Møller Dæhlie. Det er Maria Thorsdottir. Og Jomo Janfo. 100 gram godteri. Snop. Det er godteri og brus. Det er godteri i hverdagen. 3, 24, 25, 26. Jeg vet at det er ikke så smart, så jeg spiser en banan. Banan er en veldig, veldig god løsning. Her opp frukt og grønt. Noe smoothie, noe sunne pannekaker. Banan, frukt eller noen nøtter. Så derfor er det viktig for meg å ha en god balanse.